Hvis ekteskapet blir dårlig, kan du få hjelp av familievernkontor. Familievernet er et gratis tilbud fra Barne-, ungdoms- og familieetaten, Bufetat, om terapi, rådgivning og veiledning når det er vansker, konflikter eller kriser i familien. Bufetats familievernkontor er statlige. Det finnes også kirkelige familievernkontor. Det kan være fint å ha en tredje person som er upartisk når det er konflikter i familien. Det er lurt å få hjelp tidlig før konfliktene blir for store. Noen har også kurs der du kan lære gode måter å kommunisere på. For noen som ikke har bodd lenge i Norge, kan det bli konflikter på grunn av ulike kjønnsroller. Da er det lurt å snakke om hvordan din familie ønsker å ha det her. Du kan søke på internett etter familievernkontor i din kommune eller bydel og bestille time. Kanskje dere har prøvd familievernkontor eller annen hjelp uten at situasjonen har bedret seg? Det er trist når man ser at det ikke lenger går, selv om man fortsatt elsker sin ektefelle. Det er enda vanskeligere når man ikke har økonomi til å flytte, eller hvis du blir truet til å bli. Noen blir utsatt for psykisk og fysisk vold. Ved nødsfall kan du flytte til et krisesenter. Det er krisesentertilbud i alle kommuner. Det er ofte delt i to. En del der du kan få råd og hjelp, og en annen der du kan bo i en periode. Bosenter er et tilbud for kvinner og deres barn som er blitt utsatt for vold og trenger beskyttelse. Kvinner kan selv ta kontakt med krisesenteret. Andre hjelpeapparater kan også henvise kvinner til krisesenteret. På bosenteret kan kvinnene få et midlertidig trygt sted å bo, råd og veiledning vedrørende sin situasjon, individuelle samtaler, hjelp til å bearbeide voldsopplevelsene, hjelp til å komme i kontakt med det offentlige hjelpeapparat, hjelp til å komme i kontakt med advokat, hjelp til å kontakte politiet dersom behov for bistand, for eksempel ved henting av eiendeler i hjemmet, praktisk bistand, og de kan også få generell hjelp til å etablere seg på nytt. Dagsenteret er et tilbud til kvinner som er blitt utsatt eller blir utsatt for en eller flere typer vold, men som ikke bor på krisesenteret. Tilbudet varierer fra sted til sted, men ofte får du tilbud om samtaler, råd og veiledning, hjelp til å finne advokat, advokathjelp, kurs, selvhjelpsgrupper, sosialt nettverkstreff, og alle tilbudene er gratis. Det finnes også krisesenter for menn. Det kan være vanskelig for menn å innrømme at de har blitt utsatt fra vold fra en partner eller fra et annet familiemedlem. Noen ganger kan det være vanskelig å avgjøre for seg selv hva det er som skjer. Krisesenteret kan hjelpe og prøve å finne løsninger. De tilbyr de samme tjenestene for menn som for kvinner. På flere krisesentre har de ansatte erfaring med å jobbe med mennesker og god kjennskap til andre kulturer. Dessverre ser man i mange land at vold i hjemmet har økt under korona. Flere kvinner har også blitt drept i hjemmene sine. I Norge er ikke økningen så stor, men eksperter forventer at det kommer. For å oppsummere er den beste måten å ha et godt familieliv å snakke sammen og gjøre aktiviteter sammen. Det er ikke lett å velge skilsmisse, men noen ganger skader man barna mer ved å bli. Lykke til!